Det er veldig lett å anmelde gode spill, og tilsvarende enkelt å slakte veldig dårlige spill. Middelmådige spill er derimot skikkelig vanskelig, for når det aller meste i et spill er helt greit, men ikke noe mer enn det, så er det vanskelig å finne de helt rette ordene. Og Shrek den tredje er definitivt et sånt spill. Shrek den tredje tar utgangspunkt i filmen av samme navn, og lanseres på PlayStation 2, Xbox 360, Wii og håndholdte systemer som PSP og Nintendo DS. Og denne anmeldelsen er basert på PS2-utgaven. I korte trekk går Shrek den tredje ut på å knuse bokser, finne gullmynter og kveste riddere, gnomer, hekser og alle andre naturlige ingredienser i Shrek-universet. Man spiller seg gjennom det jeg antar er hovedinnholdet i filmen, en jakt etter en arving til tronen i Far Far Away. På forskjellige brett spiller man forskjellige karakterer, men først og fremst så er Shrek din mann. Spillcoveret lover en spennende reise med unike karakterer og deres unike kampkombinasjoner, men stort sett så går man litt frem, møter en gruppe fiender, grisetrykker på firkant til alle fiendene dine ligger i bakken, så går du frem litt til, treffer nye fiender, og grisetrykkingen kan begynne igjen. Coveret skryter også på seg en tospiller og flere minispill, men begge deler er skuffende dårlige og rett og slett fantasiløse. Shrek er for enkelt, banalt og repeterende for voksne, og ikke tillatt for de aller yngste på grunn av en aldersgrense på 7 år. Samtidig så er det noe sånn halvveis interessant i å fise rundt og trykke på firkantasten, litt på samme måte som Tetris og enkle internettspill kan være. Og en sjelden gang så er faktisk dialogen litt morsom også. Men i det hele tatt så bærer dette spillet preget av å være en pengemaskin, et lettlaget spill som man håper å selge bøttevis av, bare fordi det assosiert med filmen Shrek. Oh, please. No one has ever figured that combination out.